Hatha yoga. I'm just disinfecting Hatha your yoga. Harp. What is going on here? Han griller munnharpen med. Ta med munnharpen. Putt den I lommen. Putt den I lommen. Husk å ta på deg buksen. Husk å ta på, alle viktigst, husk å ta på deg buksen. Men ellers så glemmer du både buksen og munnharpen. Ja, ja. Og husk å ta på den buksen som du putter munnharpen I lommen. Ja. Og husk å ta på deg mennesket som du putter med. Ja, vi skal putte mennesket I buksen. Ja. Så legg du leppen din her. Ok, så her da, tenneren. Se her da. Tenneren. Du biter ikke over. Du legger den på tenneren. Yes. Legg den på tenneren. La den hvile på tenneren. Ja, sånn. Og så tar du og slår den sånn uten at det kommer her. Ta så hjelp. Uten at du tar. Skal du vibrere I tenneren? Nei, nei, du skal ikke dukke på tenneren. Du må ha stor nok åpning. Til at den kommer igjennom. Ok, kan du kille den av meg? Kan du det? Du sier Oskar. Du vet hva det betyr? Mungo. Mungo. Jeg vet hva det betyr. Fader, Oskar, det betyr du en sted. Jeg ble så skikkelig fornøyd, sånn øyeblikk. Oi. Ja, det norsk. Ok, så ser du da. Så her tenner dine, sånn. Så har du lagt meg hvis ikke så langt. Så tar jeg den på, sånn. Du skal nøys med den. Du blir vegan, du blir fin. Veldig, veldig helt. Jeg har Den skal bare komme I mellom hullet. Der. Men den ligger på tenneren. Ja, da!